Ja, nå var det klart for ukas lokale helter, og jeg håper inderlig at de har funnet på noe nytt denne gangen. Hei, jeg er tilbake fra sykeleie. Håper det blir riktig lenge til neste gang. Hatt noen folk i studio her og fått fanget dem inn i denne boksen. Ta en liten kikk på de senere. Først vil jeg spille noen videoer for dere. Chop! De har kommet sammen igjen. Vært oppløst siden Folkenhelpen kom sammen igjen og spilte ute på Checkpoint i går. De skal forhåpentligvis ha en del flere konserter her på byen. La oss ta en titt på Folketeateret.
Topp kommet sammen igjen, altså. Det var fra Folketeateret, Folken Live. Kanskje er det noen plater igjen i plateforretningene. Hvis ikke, kan dere kanskje få noen på Folketeateret. Prøv det. Nå skal jeg ta to strake Stavanger-videoer. Rock-videoer lagt her i byen. Det ene bandet er dessverre oppløst, men de rakk da altså å få lagt seg en ekte video først. Det er Altena. Det andre bandet er Bungalow B, og de har også lagt seg en video. Det er skikkelig bra. Stavanger-videoer på Stavanger MTV. Thank you.
var litt musikk fra de Stavanger-bander som er og var. Her er det noen nye noen. De har med dessverre ikke noen live-opptak med, så nye er de. De har ikke lagt rockvideo, så nye er de. De har ikke utgitt noen ting på vinyl, så nye er de. Men de har en demo. En demo som de til og med har fått kommunen til å betale. Men jeg tror først at vi skal ta og så se litt på hva de sa for noe. Ja, hva begynner vi? Jeg vet ikke, jeg. Frode. Gaute. Jeg er meg. Så mangler dere to? Ja, de kan vi ikke ha med, for han ene er vekkreist. Var han ikke vekkreist? Jo, jeg tror det. Det var han vekkreist av ene, og han andre har sukkersyke, og så sprøyter og sånt noe kjør, så det gikk bare ikke han har med studiefart. Hva spiller dere for noe? Ja, han tar gitar. Jeg har min stemme som et instrument. Ja, altså... Selv om det litt dårlig akkurat i dag. Ja, så er han veldig dårlig å snakke engelsk, det må han også få med. Men, jeg er rytmegitarrist. Det er jeg som står for bråket, står Frode for det musikalske. Nå... Ja. Ja. Altså, de står ikke en veldig fin oppfinnelse, men jeg mener Frode mener ikke det. Synger dere norsk, eller synger dere engelsk? Det har vært engelsk til nå, stort sett. Jeg har tvilt et par ganger, altså. Ja, når det gjelder Gaute, for engelsken hans, under en hver kritikk av og til, det hender, hvis han sitter i en amerikansk film, det hender han synger bra eller noe sånt nå. Men av og til har jeg lurt. Han hadde engang en blues på norsk. Så gikk ut med liv på skolen. Stavangersk? Det var på stavangersk. Nytt jo ikke å skrive synger på østlandsk, du synger på stavangersk. Og synger på østlandsk, du kommer fra Stavanger, det går jo ikke. Nei. Nei, det er utelukket. Få litt historie. Hvor lenge har dere holdt på? Oi. Vel. Måtte du spørre oss om det? Sånn Ipsen-happ, da? Ja. Måtte jeg spørre. Jeg hang på lasset for 4 måneder siden, vel? Historie, skal vi se. Vel, det startet jo hele greia. Starten av Frode fikk en gitar til jul. En billig, Hondo. Dårlig gitar, en Hondo-gitar. Så begynte Frode å rocke, altså pokkeren. Fant jeg jo at fargeren Frode rocker ikke jeg. Så måtte jeg begynne å rocke, ja. Men allikevel. Det startet med et band som ikke var noen suksess. Der sang jeg, blant annet. Og jeg mener den dag i dag, jeg er den beste vokalisten det bandet har hatt. Men det mener ikke resten. Verden er jo rettferdig. Jeg er helt enig med Reidar Bøndland. Hva heter det for noe? Det gikk under navnet, eller vi kallet det for konservativt likskue. Men så skjedde det at vi fikk oss noen spillere på egen hånd, og lagde noen skikkelig ræva konserter, kom med knappene og stemme instrumentene. Og dermed så var ordet på byen om at vi hverken kunne spille eller synge noen ting. Hvilket holdt seg. Til fjor høst, da vi fikk demostøtten, da fant vi ut at pokkeren skal i studio. Det begynte at vi var 3 kamerater satt på et rom med tre gitar, elgitar, prøvlig, uten strøm, og trenger ikke se meg da. Sånn det begynte. Sikkert mange som har gjort det, så det er en høy med hver sin dårlige strømgitar og spilt uten strøm. Nei, for å være litt seriøs, vi har alltid... Vi har formulert å stemme gitar også, så vi setter en mat på spissen. Ja. Hva tenker han eller skal stemme gitar, altså? Kan jeg ikke stemme gitaren, jeg? Stemmebokser er en velsignelse. Stemmebokser er bra, ja. Så har vi jo Eivind, han også jo. Det er han mest musikalske, han tar det med... Hvis vi ikke har stemmebank, så bruker vi Eivind. Ja, jeg har vår stemme. Og han går uten batterier også, det er jo fint. Klart så søler man det deres. Men 1989, altså, da begynte dere for alvor å tenke på dette med band og... Ja, man hadde jo tenkt på det siden 13-årsalderen, egentlig. Og det er at, klart... Ja, det store drøm. Ja, drømmen siden vi var 9 år gamle og så på Sky Channel for første gang, så var det rocker. Så jeg føler at endelig så har drømmen gått i oppfyllelse, på sett og vis. Jeg mener, vi har jo ikke groupies enda. Men det kommer vel med suksessen, så venter rundt neste sving, sannsynligvis. Men likevel det som skjedde, for å være litt seriøst denne historien, det var den julen Frode fikk gitar. Så fant den ut at vi skulle ikke ha tappen som alle andre gjorde. Startet bare uten å kunne spille. Så ble det etter 3 grep før vi kunne spille, begynte å spille sammen. Så det vi gjorde, og vi begynte å spille, så tilfeldigvis gikk jeg inn i klassen min og sa han godt kunne tenkt seg å spille bass i et band. Og så var det bare å hekte tag i han, og han gikk i et kor som vi kunne øve av, for å fikse av øvingsplass da også. Så vi utnyttet grovt det koret sine lokaler, hadde ultraavansert utstyr og sånt, som vi ikke kjøpte opp eller ned på. Så vi ødte noe utstyr fra de og sånt, før vi ble hevnet ut derfra. Men det var våren konservativt likskue, ble dannet, for å si det sånn. Grunnbesetning på 4 medlemmer, blant annet Jørgen på trommer, så ikke er vi lenger. Jørgen forsvant. Skjøttes du, Frode? Ja, vi tok en god ferie. En god ferie startet minutt etter sommeren, gjorde ikke det?
Ja. Er det denne sommeren nå dere snakker om? Nei, det er det. Ja, det er vel det. Ja, det er vel litt, ja. Ja, det, ja. Brukte ett år på å lære oss å spille gitar. Ja. Det vil si, jeg kan ikke spille gitar enda, jeg da, men sånn. Nei. Så. Trengte de nye vokalister og sang bedre, bedre enn han, Helge. Og det var ikke vanskelig å finne. Det skulle ikke så mye til, så der ble jeg kvalifisert med en gang. Så jeg ble på et par øvelser. Og det var trolig å få meg i studio. Ja, gjerne komme til det også, for det. Først tog vi ble jo egentlig kastet ut her for det vi øvde, for det koret ville ikke ha noe vemmelig rockebein i lokalene sine. Vi var litt kristelige og sånt, det hendte ikke vant over sanganlegget. Og gitaren med en røgnstreng, et eller annet, så derfor ville de ha oss ut. Og ut føg vi nå, så sto vi der en lange sommer uten øvingslokaler. Og det vi gjorde da, da spilte vi gitar, og lærte oss å spille gitar heller. Så vi øvde litt mer akkorder. Så ble det høst igjen, og vi ville fremdeles spille i band. Men vi hadde ingen øvingslokaler, jeg hadde ikke øvingslokaler, rett og slett. Så øvde vi sporadisk her og der, ettersom vi hadde et sanganlegg å spille gjennom noe sånt nå. Og så kom Jørgen sammen til slutta. Jørgen, den gamle trommeslageren. Han som gitt dere navnet, blant annet? Blant annet, en av grunnen til han slutta var at han fikk navnet sitt. Så, hadde ikke trommis. Så, det var alt som... Gud, du sier noe. Ja, det var alt som sto i veien for oss da. Vi hadde ikke trommis, vi hadde bare et band, men kunne ikke fungere uten trommis. Så går Hanna på Rennaberg, han visste om... Om en som spilte tromp på Rannaberg, tok han med på en øving. Ikke, nei. Jeg hang opp en lapp på Rannaberg. Han hang opp en lapp på Rannaberg. Ja, kan du skrive? Jeg kan skrive. Jeg trenger ikke å bruke han mer om 3 år. Så kom Morgan. Og Morgan henger med. Ennå. Selv om han er på tur nå, han er. Ja, Haugesund. Man vurderte å sy en antabus i Morgan, altså, for å få han til å fungere på øvinger og sånt. Så... Kanskje det er litt lurt. Hva var det som skjedde den høsten egentlig, Frode? Det var meg og deg, vi tenkte uhyre mye. Ja, tenkte for mye at det ble voldsomt mye bråk. Ja. Meg og han, vi har voldsomt kjellige musikkoppfatninger. Kaste kopper og askebeger på hverandre og øvelser og sånn. Ja, ble krig mellom meg og han, så det holdt på å gå gale. Meget gale. Ja. Hvor er dere står henne da? Hvem er det som liker hva? Jeg må ha møtt hverandre på Halloween nå. Så nå er vi fredelige. Nå lager vi kompromissmusikk. Ja, det vi gjør. Men hvis Frode sier hva han liker, kan jeg ikke si hva jeg liker etterpå. Han liker alt med dypere tekster, og for meg tekster skal du... Men vil du få ut noe i tekster, skal jeg skrive en bok helst i stedet for å få det i musikken. Frode, du hadde skjønt helt på etter det også, men... Nei, jeg har ikke kjøpt. Og jeg sitter midt i skuddsolen. Musikk er musikk. Hva er vits med å ha musikk uten ord, uten ord, uten musikk? Skrive en bok. Ja, men herregud. Jeg mener det. Hvem kan lese bøker i dag? Nei, de vil ha ord med musikk. Det er noe du ikke har skjønt helt, Frode. Ja, en annen ting. Frode her er uhyre opptatt av at det blir så forbannet melodiøst og snilt og fint. Ja. Det skal ikke være bra liksom takken. Det skal ikke være noe aggressivt, noe trøft og spennende. Kan være, det kan være melodiøst med trakk i. Nei. Kan vi ta et eksempel? Nei, det er det. Deep Purple. Yes. Jeg mener det. Deep Purple har med gamle skinn. Skjegg og bart og høyre kjører. Jeg har ganske interessant diskusjoner her. Ja, men hør! Frode har glemt at det er noe som heter en distortion-pedal med en på-knapp og en A-knapp. Frode spiller omtrent uten distortion, så jeg vil ha masse distortion og bråk og feedback og vreng. Jeg har ikke brukt mye distortion, men du kan... Ja. Det er jævlig kjipt når alle skal ha sine meninger. Beholder det. Jeg liker diktatur. Altså, demokratisk diktatur, det er det vi har. Vi gjør med Gaming Tap Dancers. Når jeg er sjef, så er det demokratisk diktatur. Så spørsmålet, er jeg sjef? Du må jo bli ja, egentlig. Hvis jeg er musikalsk sjef, da. Ja, det er jo pissbrekk i lengden. Så er det jo vold inn i bildet, også. Hæ? Blir det jo vold inn i bildet, og hiver kopper på hverandre. Ja, masse krangling. Nei, det er denne kjempekonflikten mellom disse to, da. Ja. Hos? Altså, i ferden med sånn. Som fører til at jeg sitter, som sagt, i skuddsonen, og jeg har det vondt. Gud, det er en vond mann. Altså, jeg har det hardt. Det Frode holder på med, at det blir... Frode beveger seg på grensen til popmusikk. Nei. Hvis jeg avskyr popmusikk, det er det verste jeg vet. Altså, popmusikk så strekker meg ikke lenger enn R.E.M. og Nirvana. Og hvilken Nirvana er pop eller ikke, det kan jeg slåss om. Altså, ring hjem til meg, så kan vi krangle om det er popmusikk eller ei. Men dog, for ikke nevne det, Frode har glemt, det er noe som heter aggresjon. Å sparke verd i tennene er noe Frode har glemt helt. Og en annen ting han har glemt helt, er det at hvis vi har noen lure ord opp i alt dette her, så vil nye grupper akseptere oss. Og det vil si at andre folk enn de som... Så ta de som liker sanger, så går du på et refreng som heter alright, alright, alright. Herregud, hva får du ut av noe sånt? Får du? Nei, jeg mener det. Står altså digger det der. Ja, nå, hvorfor går det tilbake? Vi snakker om dette her med trøkk. Det går an å lage musikk som er melodiøse, men med trøkk i. Det har vi klart. Har vi noe? Punishment song. Glimrende eksempel. Det er ikke det jeg sier. Vi må ikke henge oss for mye opp i teksten at musikken blir kjedelig. Møtes på halvveien. Og hvor? Eller...
sånn som jeg mener, det er jo 90% musikk og 10% tekst. Ja, det er jo fyrsprek. Er dette halvveien? Ja, den ene sangen der er halvveien, rett og slett. Men det er så fint med at det er jeg lagt sangen og skrevet teksten. Så det er jo, det er en fin halvvei, man kaller det en fin halvvei, ja. Frode har bare lagt soloen og... Solhavn er hvem som kommer til en mann av fengs og slår han. Ja, det var renspikket tyveri. Ja, det ble en god sang. Ja, sangen var ikke bra. Sangen var en råkul sang, egentlig. Allikevel, Frode har glemt noe sitt trøkk. Men så er jeg gjerne litt... Altså, jeg skal ta litt svært, jeg er gjerne litt for opphengt i denne trøkk. Ja. Men dog allikevel, altså... Hvor kaffe kan du ha litt? Jeg vet ikke. Kaffe. Bare gi koppen til meg, så. Altså, jeg går for det. Frode... Hva skal vi si, Frode? Du er alt for snill, egentlig. Bare se... Hør nå her, jeg... Se det ansiktet der, Frode. Se det snille fjeset. Briller, krøllet, lys, krøllet hår. Er du blå, ja, Frode? Nei, brunblå. Brunblå? Brunblå, ja. Hvor kjenner brunblå, jo? Rustblå. Din mutant. Ja, det er ikke... Se det snille, sant? Zoom inn på meg. Se dette aggressive, stygge, vemmelige trynet. Det er kun mor som kan være glad i meg, sant? Hva er det jeg må lage? Jo, jeg lager aggressivt. Noe med dypere mening i. Klart så søler han fra pokker. Litt! Zoom inn på Frode igjen. Sant? Se kontrasten her. Se Gaute i midten fra pokker. Se at den gutten der ikke har masse damer. Det går over min forstand. Se hvor snill han ser. Ja, han er grunn gutten. Gaute er et misforstått geni. Ja, han er misforstått geni. Men likevel, vi har to. Tilbake til saken. Det går an å lage... Igjen, tror jeg han lager melodiøs musikk. Med trøkker, ikke i batteri på meg. Vi kan lage melodiøs musikk med trekking, og det har vi allerede klart nå, et par sangene. Det er en kryssning av, hva skal vi si for noe? Det er en kryssning av R.E.M., U2, AC/DC, Nirvana, Isbeth, noen penger, Rytmer for litt tibetansk tempelmusikk. Uten å forglemme at dog med en lykkelig slutt. Ja. Jeg har hørt på det, det hørtes meget lovende ut. Det er meget lovende, for det er at man har gjort sånn, hva skal vi si, når jeg tok i trikset med at man har lagt et pengende refreng. Aha. Hvis folk husker refrenget, da husker de sangen, ellers gidder de aldri husker sangen. Akkurat. Nå har jeg hørt at jeg følte at nå skal vi liksom legge litt helter og ha et fengende refreng. Og det husker de. Det er hemmeligheten bak suksess. Jeg vet ikke hvor langt man kom til historien nå. Man får ikke med oss det etter perfekt... Vi kom til jul. Ja, jeg tror nesten vi kom til... Nei, men høsten. Ja, det skjedde mye rart. Høsten kommer tist nok. Ja, det skjedde. La oss nevne Anne-Grethe Preuss og en viktig inspirasjonskilde. Selv om en sang også har mye opp. Veldig gode tekster, den dama der, altså. Det er ikke noe tvil. Dama og dama. Ja. Jeg synes hun er sexy, jeg kan fucker. Ja, det er ikke meningen om det. Høsten, den kom tist nok. Høsten... Plutselig ramlet skolen i bakover på oss med et bra grep tid og begynner å spille i band igjen. Dette var høsten 1991. Ja. Ja. Vi hadde ingen plass å øve. Men det vi gjorde, vi bare så pent på knær og så Kristen som kone, så fikk vi lov til å øve det ved kor igjen. Så høsten to ganger, og så sluttet Jørgen. Og Jørgen fant mye ved ingen rocker, for han prioriterte damer og jobben. Og korpset. Så Jørgen var i korpset. Og ingen rocker kan prioritere damer og korpset og jobben. Nei. Udelukket. Så da sa de, har det Jørgen, dog ikke uten en tår i øynekrogen, for Jørgen var en morsom gutt. Selv om han aldri husker sangene, så var han en morsom gutt. Ja. Hvem er det kom til med Jørgen? Ja, hva er det? Ja, vi fant nytt navn. Det var de dager vi fant nytt navn, men det kom først senere. Ja. Allikevel, så hadde vi et hekkan. Vi hadde ikke øvingsfokaler og ikke trommes. Eller? Og du hadde dårlig musstyr. Og dårlig vokalist. Vi hadde bare instrumenter, men ikke forsterker noen sannsyn. Vokalist hadde vi heller ikke, men i de dager mente jeg fremdeles jeg sang ganske pent. Vi har et live-opptak fra første konserten vår. Så kommer det å bli ganske interessant. Men den går på platen her, så får folken for mange millioner et par år, ikke tvil om. Hva tid var første konserten? Høsten 91. Tastakjerker. Prøv den eneste spørgjøren for betaling for. Hva vi fikk betaling den kvelden, det er mer enn hva jeg tror. Men... Jeg mener, folk vi spilte for var snille. Ble det godt mottatt? Det ble godt mottatt, men så klarte vi om vi spilte for høyt. Så var det et annet som var ustemt. Når det ikke var ustemt, så var det stemmen min de klarte på. Folk skjønte jo ikke at det kunne ha en eksperimentell stemme i det hele tatt. Det var like gammel. Vi sto uten øvingslokaler. Og uten trommes. Frem til Gaute, så var det du som sang, altså. Ja. Hva skal du kalle det synging, så jo. Ja. Jeg sang egentlig ganske bra. Hvis du ser det, syngen går selv. Ja. Jo, men altså, det er folk som har sunget Ravva tidligere i historien. Og Dill, blant annet. Jo, men Dill har sunget Ravva, jeg mener. Det er mange som får hese kråker, men likevel sånn eksponert med tekster på en utmerket måte. Selv om det var coveringer, hva kom det? Gaute er en fin gutt, bare se denne mageren. De som vil ha telefonen mitt. Altså, han har kommet på skjermen nå. Se her. Jeg mener, det er der med sunnigene, altså, for at, jeg mener...
litt ja. Du har ikke det. Vi sto uten trommeslager og øvingslokaler, gjorde vi ikke det, Karl? Og utstyr. Og ut, ja, men utstyr har vi aldri hatt. Jo, hatt gitarer. Hatt gitarer. Det, kanskje lengt om gitarer uten strøm, for det er sånn. Nei. Og setter meg opp her. Ja, nei, men vi sto i hvert fall uten, uten øvingsplass og trommeslager. Og da begynte det en lang periode med meg å få det tenkte uhyre mye. Helst for mye. En god del, og derfor er vi litt sånn... Det er derfor vi er litt sånn ødelagt i dag, tror jeg, vi har tenkt litt for mye den høsten der. Ja. Allikevel, så gikk det et rykte på at Republikken, Kjensvoll, der jeg bor, skulle starte et øvingslokale for band, lokale band på Kjensvoll. Og takket være litt lobbyvirksomhet der på fritidsklubben, så klarte vi å stige oss inn der. I Krevlingen du snakker om? I Krevlingen snakker om. Det var kraftig lobbyvirksomhet også, altså, det må jeg bare si. Den fortjener meg en klapp på skulderen for. Vanskelig å komme inn? Vanskelig, ja. Vanskelig å komme inn var det. Det var en ting, en annen ting var at vi hadde ikke trommeslager, så det er egentlig vi kom inn som et ukomplett band. Så vi lånte med en trommeslager, så hatet oss og hatet musikken med oss. Men vi tvanget å spille med oss litt grann. Så ble det en del øvinger uten trommes. Så sa meg og Frode på rommet på Frode en dag i oktober eller noe sånt. Ja, det var i oktober. Og leste avisen, der stod at band skulle søke om demostøtte og sånt. Nå kunne søke om det. Så søkte vi om demostøtte, for da hadde vi gått fra det gamle navnet. Konservativt likskue, for det slo ikke, det fengte ikke. Det var alt for dystert. Det var alt for dystert. Vi spilte for glad musikk og sånt. Ja. Så det er liksom et kjekt navn søndag kveld, men ikke mandag morgen, eller fredag ettermiddag. Mandagsvarnblus. Torsdag kveld. Ja, nei, vi hoppet frem til onsdag. Ja. Det var en onsdag, ja. Alligevel, så tenkte vi, la oss søke om demostøtte. Så først skrev vi en krassat fine søknad under ett navn. Det var navnet... Det var vel Helgetøn. Nei, først da var Pedersen, var det jo. Jo, men ditt navn. Ja, hva var det? Ja, men navnet er bandet. Ja, hva var det? Skrev det Helge? Ja, vi skrev Jørgen, ja. Nei, vi skrev ikke Jørgen, da vi skrev... Hva faen var det navnet? Ja, hva var det vi skrev? Nei, det var flett navn. Vi skrev et navn? Ja, vi skrev et navn. Et bandnavn. Så søkte man demostøtte, så fikk man avslag. Fikk en ganske lang og sur avslag fra kulturministeren, ok. Kultursjefen i Stavanger. Om at det her holdt ikke mål. Nei, det var misforstått søknaden også, det må vi også få med. Ja. Ja. Vi skrev, vi søkte masse penger, men vi presiserte ikke helt hva vi skulle bruke dem til. Nei, det var en tabbe. Så fikk jeg svar i posten, Frode fikk svar i posten om at vi måtte søke, at vi måtte søke til en demoproduksjon eller noe sånt nå. Hva fanden tenkte vi? Vi hadde ikke planlagt å spille en demo, men la oss søke. Kan vi få noen penger gratis? Få noen penger gratis. Så måtte vi ha et navn. Så satte vi oss ned og tenkte og tenkte og tenkte og tenkte. Så var vi innom navn, sånn, det var jo, hadde jo vært gulfkrig og sånt nå. Hva med onkel Saddam og de hellige krigere? Ikke aktuelt lenger, det er ikke gulf. Så det ble Jørgen and the Gary Tap Dancers? Ja. Litt muntert navn. Ja. Det stemmer jo musikk. Sånn navn som ingen husker, sånn som jeg liker det også. Sånn navn som ingen husker. Ja, men det har sånn historie i det navnet der også da. For når vi kom, det var jeg som kom til navnet, for jeg var på Folken den helgen. Sitt et eller annet band. Så hengde en plakat i oppgangen der, hvor det stod det Trans-Siberian Hijackers på. Så de har noen som klang like bra som det. Og dermed ble det Jørgen & Gary & Tap Dancers. Ikke spør meg hvorfor du ingenting med Trans-Siberian Hijackers gjør, men... Det er likevel. Men sendte vi søgerne det navnet der, og da var holdt med det navnet, for da må vi leie av å skifte navn. Og dermed siden hadde det blitt det. Så gikk da videre teamet og øvde litt med å få hodet uten trommeslager og sånt. Vi kranglet ganske mye, vi tenkte ganske mye. Prøvde desperat å få tag i trommeslager. Vi ringde på alle søgerne og annonser og sånt, som stod på Musikksenter i Aftenblad. Fikk to responser. Det var en mann som... En 37 år gammel ungarer, som ikke kunne norsk. Han ville gjerne spille heavy metal og rock music. Så jeg sa til han hvor gamle var og sånt, når vi møtte på en fritidsklubb. Og det var ingen hindring, sa han. Hva med språklig forvirring, sa jeg. Nei. Ikke snakker godt norsk. Men han trodde det var penger i dette her. Når han kom til dette med penger, kom, og hvor ofte vi pleide å gjøre med grym, pleide å tjene og sånt, og da var det bare å ta det til han. Så ringde han nok en mann på 42 år, som spilte danseband i hele sitt liv. Trommeslager. Han ville være villig til å rocke opp litt og få litt sånn, få litt fyr og flamme med seg og sånt noe. Han var interessert i masse penger og sånt noe. Så holdt jeg en lang moralprekken for henne om at gleden å utøve kunst og vemmelige kapitalister, sånn som deg og sånt noen greier. Jeg prøvde han imponere meg med å se henne gå på skole med Michael Krohn. Men det ble ikke noe imponert av det. Allikevel, bang, demostøtten kom i postkassa. Og det er mordet for det. Ja, og vi stod en trommeslager, vi ble desperat, vi hadde kjøringsplass av noen ting, eller hadde vi det? Ja, vi hadde sikkert det. Jo, vi hadde det, vi hadde trommeslager. Vi hadde ikke trommeslager, og vi tenkte å slå søknaden, men så dukte jo opp en troms. Han vi lånte, han tvingte å spille sammen oss da, hvis det er det sånn. Og vi hoppet i studio. Vel, med meg. Nå har vi glemt med han, med Gaute her. Ja, nå har dere hoppet over, hvordan dere kom i kontakt med han? Ja, Gaute, han fant noe på sitt. Eller Helge fant han på sitt. Så Helge fant, traff meg på en fest. Så satt vi og snakket litt, og så
får jeg den hånda fra Trynika ute på. Ja, så satt vi og snakket litt, og så sa han at jeg hadde lyst til å være med bandet mitt. Jo, det hadde showet, sier jeg. Og det synes jeg hørte sykt showet, og Helge tok meg med på en øving, og nå er jeg med i bandet. Det er det. Det høres ut som en tragisk historie. Neida. Du er en melankolisk fyr. Hoppet inn i studio 2 uker etterpå. La meg bare si et par ting med det. Hadde du noen sangerfaring som fra før? Ja, tja og tja, jeg har gått i kor litt og sånn. Hva er det slags? Et tensinkor ute i Karnevik. Tensinkor rock. Så henger på sine siste strå nå, men... Ja, det er trist. Ja, og... Det hadde Helge hørt, og han spurte meg om trodde jeg hadde sangerfaring. Trodde. Jo, men det er jo litt erfaring det, tror jeg. Kan jeg få en replikk til det, sånn de gjør i debatt med hvilken replikk? Gaute dukte ikke opp helt ennå, det skjedde når vi fikk en demosøknaden, så hadde vi ikke trommes. Og ergo, vi lånte en trommes fra et annet band, så for øvrig en veldig god venn av oss. En trommes er på bandet dobbelte, et up-and-coming band her i Stavanger. Så virkelig er til Weber for å slå klo i. Ja, jeg har jo hørt navnet så vidt. De bør ikke prøve å slå klo i, det er et interessant objekt. Dyktige musikere og virkelig noe å ta til. Du har vel et navn å komme med etterpå. Ja, plenty navn å komme med. Ja, vi gir deg navnet om etterpå, klart med det. Så langt med trommelslaget er dobbelt det. Frode Kleppe etter, han er en grei kar, har veldig fin smil og blå øyer og langt lyst hår. Tror jeg, kanskje det? Noe sant? Ja, noe sant i hvert fall. Jo, så han greier det god på med røyga folk. Allikevel, da hadde vi trommeslager, så snakket jeg litt med noen andre venner jeg har, så jeg liksom skal peile meg til musikk og sånt nå. Så tok vi turen hjem til meg en kveld og finnet om jeg kunne synge eller noe. Så kunne jeg ikke synge. Det var et slag i trynet. Jo, det var et slag i trynet at jeg ikke kunne synge, altså da var jeg utslått og utmattet og utpest. Det kom et slag i trynet på henne, og for oss kom det ikke til et sjokk. Dere var forberedt på det. Vi var forberedt på det, så for det var ikke sjokk. Så det var omtrent som når Karthago ble utlagt her, så jeg ikke kunne synge. Jeg kunne ikke holde toner og sånt nå. Ikke i det hele tatt. Da begynte jeg nesten å grine. Og så kom jeg inn i bildet, Håvig. Ja. Jeg reiste meg fra Asken, som Full Phoenix. Så tenkte jeg, ja vel, vi skal i studio om 2 uker, da finner vi en vokalist. Så går Gaute på skolen vår, og så ser han ganske snill ut, sånn litt melankolisk fyr, men da sa jeg, hørte jeg ikke i et kor. Han sa selv en gang jeg ikke i et kor og kunne synge. Så tok vi med oss Gaute på et sånn pianorom på St. Spitten videregående skole. Så kunne Gaute holde toner. Bære enn han. Ja, jeg skulle ikke mye til, men ja. Gaute kunne holde toner. Og det var rett før jeg grein av glede. Og før det skjedde, Gaute som den bohemen han er, så er han en skuespiller. Gaute, hvis vi nå lar Gaute fortelle hva som skjedde, når Helge kom og spurte om han ville være med å synge i et rockeband. Ja. Hvilket var Gaute? Ja, sa Gaute da. Det er det store. Jeg sa ja, med stor glede, og... Det gjorde du ikke, da. Ja, sa du. Jeg sa tja, det var et sykt show, det var kjempegøy, og sånn som det. Men hun var den mest trofaste, ingen tvil om det. Han tok meg med på bandøving, og jeg traff begge to som var med i bandet på den tiden. Begge tre. Begge tre. Begge tre, og jeg synes de virkte veldig trivelige og sånn som det. Så jeg hang meg på lasset. Jep. Så sleide han følt med å lære seg sangen. Jeg husker ikke tekster fra 12 til middag. Så det, altså han har lært seg... Brukte notestativ i studio. Ja. Merkte de. Nei, men nå hadde jeg i hvert fall 2000 kroner i demostøtte, og studiotid var bestilt og sånt noe. Det var den 23-24 november eller noe sånt. 23 november. Ja, det var vel det. Det var vel det. Det står inn i demoen, så Gaute får noe bekreft av det. Allikevel, etter en god del desperate... 25 november. Det er det passet. Etter en god del desperate øvinger, Gaute endelig lærte seg sangen. Teksten ble skrevet 2 dager i forveien, var endelig teksten ferdig, og sangen ble ferdig i uka i forveien og sånt. Det var enormt. Vi var nervøse for hvordan det skulle gå. Vi tok en tur i studio. Nå er Mode Gaute igjen. Ja, der satt vi, spilte litt, drakk litt kaffe. Litt mye kaffe, kanskje. Det var 300 kroner i timen, og vi drakk vel en. Sikkert 600 kroner i kaffe den dagen der. Sløste jeg 2 timer? Av egne penger? Nei, det var av staten siden. Så vi hadde ikke så veldig dårlig samvittighet. Men dere måtte betale kaffen selv, altså. Nei, men vi føler han charge oss litt for den, altså. Ja. Litte grann, da. Vi satt og spilte, og gjorde det hele ganske kjapt. Ja, kjapt og kjapt. Vi gjorde en tabbe at Gaute og min lydtekniker og sånt, de tok tur ut og finne seg noe mat. Da begynte meg og Frode å snakke med fyren som gikk til plassen. Og det vi ikke visste var at han tok betaling for dette her også. Men Gaute har brukt 2 timer å finne seg mat, så begynte han å svette litt og sånt nå, for jeg begynte å lure på ta med tarmen før, tar vi ikke betale for det. Hvis vi kunne ha tid, det er interessant det. Hvis man lå litt kjappere. Ja, hvis man lå ganske kjappere. Det har vi tenkt mye på, det gikk det som søvnløse netter ettertid. Vi har fått litt studioerfaring i hvert fall. Ja, det gikk jo fort, 10 timer i grunnskyldset. Det var veldig gøy. Det var 7 timer. Var det 7 timer? Ja, 7 timer. Hadde ikke råd timer. Det gikk jo fort.
Nei, men det var skamkjekt å være i studio. Det var utrolig fin studio. Jeg hadde Mokka Master, Kualia Kaffe, utsikt rett til sjøen. Hun stakket hånda ut av vinduet og fanget fisk. Deilig sofa. Fyren var grei. Shake hadde han også først. Nei, ikke det? Jo. Han hadde Shake. Shake hadde han også. Åh, den gamle reven musikken her i byen nå. En overordentlig grei kar. Så vi fant ut at studieerfaringen var, vi fant ut hva jeg ikke skal gjøre i studio neste gang. Blant annet har meg og Frode også en enorm krangel rett på Mekke-studio. Så vi snakket ikke til hverandre den dagen, omtrent. Frode spilte sitt spor, jeg spilte mitt spor. Det var omtrent det vi gjorde oss samarbeid den kvelden. Ja. Nei, det var Gillan. Gaute kjente oss nesten ikke, så han sa svært lite hele kvelden. Så det føltes... Det var vel best også det. Ja, kanskje. Hvordan var det for deg da, og vi var så fintlig innstilt mot hverandre? Ja, altså, jeg lurte på hva retning dette gikk i, om det alltid var sånn. Hvordan andre forestiller meg det? I det temperamentet jeg så de hadde. Så jeg tenkte at dette kommer aldri til å vare lenger enn en uke. Men det gjorde det nå. Så jeg har blitt vant med å leve med det. Leve i skuddsonen og... Ja. Nei, det var en kjekk kveld. Studioen der den sitter spigger en i bakover. Drømmen er å få tag i 2000 flis til etter turen her om en gang til. Og spilte nok en sang. Smål på lenge, så får vi gjennom en LP til slutt. Har du tenkt på det noe? Ja, smål på i cirka 6-7 år, kanskje ikke. For et par spillinger og spare litt penger og sånn. Masse penger trenger. Ja, allikevel så var vi helt i himmelen. Vi hadde spilt en demo, stod med et release party på Newsman, vi tok opp av kaffe. Og så pratet vi om hva vi skulle gjøre den første millionen til og sånt nå. Og så et par uker senere var vi raskt ned på jorda igjen, når folk begynte å slakte demoer og sånt nå. Men stort sett så er vi veldig fornøyde med at folk er overrasket over at vi kunne gjøre noe så bra. Det er mye god respons. Veldig god respons, fordi at folk har ikke regnet med at vi kunne gjøre noe såpass bra. Og det er en veldig, jeg er fornøyde med sangen, for at vi kunne lage en sang som fengte og slo og sånt. Og det var med å overraske oss selv også, musikalsk sett. At vi så klarer det. Så det var veldig kjekt. Og begynte ting å falle på plass også. Dukte plutselig Morgan Nordlending trommeslager opp. Mm-hmm. Og plutselig var mitt band igjen. Det var en fantastisk følelse. Resten rørte Tore. Om blir bedre og bedre. Siste jobben dere hadde, hvor og når var det? Kvernevig og vel. Kvernevig og før jul. Kvernevig bilsvis rett før jul. Yes. Det var en skikkelig kjent. Det var en rockekveld, så Tensico Rock arrangerte. Det har ingenting med Gaute gjør, hvis noen som tror det. Så har ingenting med Gaute gjør. Gaute fiksa ikke den jobben for oss. Nei. Nei, ikke heller sett. Nei. Nei. Det var rett før jul, det var en kjekk kveld, da snøddes på pokkeren, husker jeg. Jo, det var den dagen vi snødde. Hvorfor skal du ha bilen på deg? Tror jeg. Hadde veldig bra publikum, da. Godt utstyr. Ja. 15 stykker i salen, og alle satt på gulvet og smilte. Ja, de klappte. Og ropte. De klappte litt også. Ropte ut bandene som ikke var vårt. De klappte litt også. Ja, det var liksom... Det var et par som klappte. Men de klappte litt. Noen stykker gloser kom jo også etter hvert på veien. Men det var jo i Kvernevig også. Ja. Det var i Kvernevig også. Det var i Kvernevig også. Nei, der stiftet en bekjennskap med et band som heter Malpractice. Så har vist seg å være en god forhåpningsfelle og samarbeidspartner i senere ledninger. Blant annet lånet vi alltid stemmeboksen deres. Mm-hmm. Det er også et band dere kan prøve å få tag i, altså, Malpractice. Ja, det er klart. Hva kommer navn til, så skal vi finne dem. De har hatt, ja, de har hatt et motgang, men det er vel oss du skal snakke om, ikke Malpractice. Nei, jo, vi kan jo bare. Har dere noen planer om noen konsert i fremtiden, altså? Takk hva vi får, men hva er jo... Vi tar alt vi får, altså. Vi sier ikke nei takk til å spille på Vilshuskjeller med, eller Wembley for den saks skyld. Ja. Så du kan godt ha dere dukket opp her i byen, altså? Ja, yes. Snarlig bare en av arrangørene forfatter i dere. Forhåpentligvis, jeg mener... Jeg vet ikke, men jeg har en inntrykk av at folk ikke er så veldig glad i oss. Jeg vet ikke hva det kommer av. Vi prøver liksom å være så snille vi kan med alt med hele verden, men... Jeg vet ikke hva det kommer av. Allikevel, vi tar de spillejobbene som byr oss. I hvert fall en ledning vi stikker ned opp her, for å prøve å brette oss ut fra resten av verden, så vi kan grafstøres noen spillejobber. For spillejobber er det vi vil ha. Nå som vi har øvingslokaler, og trommeslager og alt. Ja, jeg kunne godt tenkt meg selv å sette dere også. Sett i gang av den kjører og for å finne dem ut. Her har dere et band. Det var ikke dumt sagt, det må jeg virkelig si. Men vi har funnet en stil nå som vi holder oss på. Vi lager musikk og spiller den. Men som liveband, så mangler vi erfaring. For det vi ikke får spillejobber. Og med litt mer erfaring så mener jeg vi kunne blitt et bra liveband. For selve line-upen vår er ganske enkel. Og... Ja, fortell. Hvordan? Hvordan enkel? Vi har to gitarer, bass og trommer. Egentlig så er den gitaren min, den rytmegitaren min, av og til er den overflødig. Men karra blir ikke kvitt når jeg vil det bedre og bråker litt, så jeg er det uroelementet. I tillegg så er det jeg som står for bevegelsen på scenen. Resten av gjengen er ganske konsentrert enn det jeg gjør. Så gitarstemmen min er ofte ganske enkel. Det er sånn jeg liker det.
Jeg er ikke noen stor gitarrist heller, men jeg liker å ha det sånn, for mine idoler er svært ofte dårlige gitarrister, om de har en enorm utstråling og bla bla bla. De klarer å eksponere seg på en måte som gjør at du får respekt for dem. Jeg er gitarrist 1, ja. Definitivt. Jeg spiller utelukkende rytmegitar. Mm. Jeg spilte solo på en øving en gang, og siden jeg har ikke spilt solo. Du foretrekker å holde deg litt mer i ro, altså. Ja, for jeg ble vel nervøs på scenen, ikke har så god erfaring, og jeg vil ikke trenge det jeg gjør, og veldig mange på erfaring, altså. Ja, jeg har jo det samme med erfaring. Det mangler jo erfaring. Jeg synger og prøver å se litt med ut og sånn. Ja. Blir bedre med tida. Mm. Og for å få den vi trenger, så trenger vi spillejobber. Ja. For det er at det er plenty av band som øver og kommer seg sjelden frem. Allikevel, sant? Selv om du ikke er en gruppe av store musikere, så hvis du kan klare det du klarer å få til sammen, som enheten bandet ditt er, da er det du får nå, altså. Så det er verdt å legge merke til, og det prøver vi så godt vi kan på. Det kompenserer det jo også med at meg og trommeslageren er ikke de største i byen på våre instrumenter. Men jeg må si at Frode på sologitar og Eivind bassist er veldig gode musikere. De har lang erfaring, spesielt Eivind da, har lang erfaring innen musikk. Han har spilt piano i 10 år og sånt noe, så han kan det, altså vi kompenserer det. Så det at jeg står for det røffa, det råa, det halvvidla, og resten av gjengen drar meg ned igjen, for å si det sånn. Som prøver å få til et eller annet. En liten ting er at er det noen som ønsker å gjøre spillejobb, så har det storsen i seg at vi gir oss en spillejobb og sånt noe, så går det an å få adressen på? Midt inne i demoen, som gir herved ansvaret til ATV for å formidle videre kontraktet billettmerket inne i demoen, så video har dere ikke, men dere har dette selvportrettet. Ja, det er vel ikke dere som har lagt det da, men dere har blitt illustrert da. Og hvis vi får med det, så kan vi sette telefonnummeret vårt oppå der, og så kan dere ta og ringe til ATV da, og så kjenner dere prosedyren. 3 første som ringer inn. Får vi navn også, ja. Det får dere kassett, demokassett. Jørgen and the Hungarian Tap Dancers. Nå får dere litt på med så live på scenen i Stavanger. Først. I'm prison walls that mess my head is bursting. My eyes they turn to sand. I'm praying for justice that won't be done. My soul lies in my hand. Før vi tar kvelden, så vil vi få takke all hjelp vi har fått av folk som har gitt oss hjelp, og det er ikke så veldig mange. Først og fremst vil jeg takke Geir Vegard Hoel som har tegnet coveret på denne demoen her. En uhyre god fyr å tegne. Han har tegnet blant annet Studentrevyens plakat som går på hele rotation i en annen plass, noen sånt noe greier. Han har også gitt oss svår med og gitt oss litt hjelp her og der. Og en veldig lang takkliste inne i demoen også. Geir Vegard Hoel og hans band 60 Sone Satan, så er ATV kommet til å ta kontakt med. Ingen tvil om det. Det er et band som er ferdig å gjøre det stort nå. Det er Stavangers beste trashband for tida. De vil vi takke. Så vi takker Malpractice for støttene og ytter som lar stående stemmeboksen de selger oss. Og folk som har likt sangen vår, de vil vi takke. Og en takk til ATV som tok imot oss. Absolutt. Applaus til deg. Det var Jørgen and Hungarian Tap Dancers, altså. Stavangers nye rockerhåp. Jeg ble meget imponert både av musikken og fremtredenen deres. Musikken, der må dere dessverre ta til takke med å høre på det som vi spiller til programoversikten vår i dag. Det vil si etter sending nå. Før var det også litt. Vi har nemlig bare spilt Jørgen and the Hungarian Tap Dancers. Følg med de. Ellers så tipser de oss om en del andre band som vil komme her i ATV Studio. Liten oppfordring til de før jeg skrur av TV-en. Kontakt oss. Det blir litt lettere det. Men nå tar vi alle sammen og gjør sånn som dette. Av. Nei, ja, det er meg. Nei, det er helt stille. Jeg ser ingenting her. Med 12 000 på både TV og video. Kvalitet koster det, gjør ikke det også? Ja da, ja da. Jeg legger på en hel masse, og så gir jeg dem 10%. Men jeg tror det er gjennomskuret. Så er det litt forbindelig grine. Lei heller hos Thorn. Tilbud på Philips 25-tommer tekst-TV og videospiller. TV-bord, videohylle og 6 videokassetter følger med uten tillegg i prisen. Thank you.
hear from the faces, I hear them laugh at my face. I'm weak towards them as my head is bursting, my eyes they turn to sand. I'm praying for justice that won't be done, my soul lies in my hand. Det var alt fra jeg til vet denne fredagskvelden. For å se oss igjen må nok vente helt til i morgen. Men da er vi tilbake klokka 7. Mellomtiden, god natt.